I november måned har Nærbø levert veldig godt, og en av de spillerne som flyr høyt om dagen, det er deg, Sindre Heldal. Velkommen til Tett på. Tusen takk for det. Det ble nok en seier mot gamleklubben Fyllingen Bergen nå i helgen. Hvor deilig var det? Ja, det er klart at det står litt høyere hos meg i den kampen mot Fyllingen. Det gjør det. Så det er uansett godt med to poeng og alt det der, men det er ekstra gøy å slå Fyllingen. Denne sesongen så er det mange som snakker om deg på venstrekanten i Rema 1000-ligaen. Det går ganske godt og ligger helt i toppen av toppskårerlista. Hvordan synes du selv sesongen har vært for din del? Alt i alt er jeg jo fornøyd, men klart det er kamper, og det går opp og ned hos meg også. Så jeg har hatt noen gode kamper nå de siste, og så har jeg ikke hatt noen gode kamper. Så det er som med alle håndballspillere, det svinger. Så relativt beskjeden da, selv om du leverer stabilt over 5 mål i snitt. Ja. Men dere sikret semifinalen som vi har snakket litt om, eller sikret finalen i semifinalen. Og nå ble det klart at det er Elverum som venter i den finalen. Kribler det da litt ekstra, eller? Ja, finale kribler uansett. Det gjør det. Så det gjør det møte et godt lag uansett om det var Drammen eller da du nå, så det. Det blir en gøy finale, uansett hvem vi hadde møtt. Dere får jo en smakebit på det laget det kunne vært i Drammen, som jeg har hørt noen rykter om at dere skal kjøre buss til. Hvordan forbereder du deg på den turen? Nei, det ble vel bestemt etter noen dager siden at vi skulle kjøre buss, og vi har fått litt tid på å få det inn over oss, og så drar vi i dag, så får vi et natt på hotell, og så er det egentlig greit det å spille kamp. Det skal gå fint, det. Er planen da at dere skal ta buss hjem igjen i morgen kveld, eller? Ja, det blir en lang kveld. Det er gøy. At det smaker best med to poeng, den bussen. Helt sant. For dere startet sesongen litt sånn med varierende resultater, og så nå i november så har dere fremdeles ikke tapt en kamp. Hva blir nøkkelen inn mot Drammen-kampen i morgen? Nøkkelen blir at vi fortsetter å tro på de tingene vi har gjort godt nå i disse siste kampene, er at vi fortsetter å ta med oss den gode følelsen, og at vi treffer på formen. Så vi møter et godt rammelag, og det er vi klar over. Så det at vi har spilt noen gode kamper nå, det er ikke så mye å si det i morgen. Da får vi se hvordan dere klarer å nullstille, Sindre. Lykke til i morgendagens kamp mot Drammen. Tusen takk.